Da ønsker jeg velkommen til Tabata. Er det noen som ikke har vært på Tabata før? Som er helt nye da? Nei? Flott. Tabata er en relativt ny, populær og svært funksjonell treningsform, hvor man trener hele kroppen samtidig, og i sitt eget treningstempo. Man bytter bare øvelse med sidemannen etter for eksempel bare 20 sekunder. På Spring treningssenter i Vågsbygd har de flere dyktige instruktører som på forhånd gjennomgår og viser øvelsene. 20 sekunder varer Tabataen, 10 sekunders pause, 8 ganger så er det 1 minutts pause. Da er garmen på en gang, opp her, prøver vi opp pulsen. Forskjellige vekter på ballene, er det for lett så er det bare å øke farten. Bruk tida, sånn at jeg gjør det ordentlig. Knebøy, hoppende, ned her. Veldig viktig å drikke litt vann i pausen, og få ned pulsen, sånn at vi er klare igjen til neste runde. Er dere klare? Ja. Ja. Vi har tatt en liten smugtitt innom denne populære treningsformen. 4, 3, 2, 1. Kom, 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 kom